dirigenter, kjære landsmøte. Som mange av dere vet, så kommer jeg fra Aust-Agder. Og i Aust-Agder så har vi en flott dal som heter Setesdalen. Setesdalen er en fantastisk del av Aust-Agder, og den er veldig viktig for hele Sørlandet. Gjennom Setesdalen så går Riksvei 9, som er hovedferdselsåra fra Sørlandet til Vestlandet. Den er viktig for folk som bor der, og den er også viktig for alle som ferdes i Setesdalen. Jeg trekker frem Riksvei 9, fordi vår kjære samferdselsminister har sagt at måten de bygger vei på i Setesdalen er veldig spesiell og burde være til etterfølgelse for mange. De bygger vei til halvparten av det det koster andre steder, fordi de bygger ikke stykkevis og delt. Og hvorfor gjør de ikke det? Jo, fordi Fremskrittspartiet er i regjering. Jeg har jobbet sammen med ordførerne i Dalen for Riksvei 9, i en god blanding av alle politiske farver, inn mot Kjetil & Co. Og Kjetil, han så at dette var godt. Og gul midtstrippe er nå i ferd med å komme langs hele dalen. Og hvem skyldes det? Jo, det er fordi Fremskrittspartiet er i regjering. I bunnen av Setesdalen, på et sted som heter Evje og Hårnes, hvor vi forresten har landets yngste FRP-lokalleder, og det er Magnus, og jeg er veldig stolt av han, der har vi noe som heter Evjeklinikken. Evjeklinikken er landsledende spesialistsenter for livsstilsendringer og behandling av sykelig overvekt. Evjeklinikken er en del av spesialhelsetjenesten og samarbeidspartner med Helse Sør-Øst, men har også pasienter fra hele landet. Men gode venner, Evjeklinikken har også visjoner, og her kan vi som parti være med å hjelpe. De ønsker å bygge en folkehøyskole, og private folkehøyskoler, det liker vi. Folkehøyskole Helse heter denne. En folkehøyskole som helsedirektoratet er interessert i fordi den er et direkte svar på folkehelsemeldingen. Skolen vil være en pilot for folkehelse i et skoleslag som favner ungdom som faller ut eller som har dårlig helse. Dette vil være en unik kombinasjon av folkehelse og allmenn utdanning. Derfor, jeg sa at vi som parti kan være med og hjelpe. Vi må jobbe for at denne skolen skal få konsesjon. Det er viktig at vi i FRP går i bresjen for denne skolen. Den vil være med på å hindre dropouts, den vil hjelpe ungdom mellom 16 og 20 år, og den kan også dra veksler på Evjeklinikkens fagkunnskaper. Den blir en skole med 5 linjer, og ikke minst, den vil skaffe arbeidsplasser til distriktene. Takk.